I denne forelesningen i lungefysiologi skal vi kort og godt snakke om lungevolum. Dette er jo en forferdelig figur med mange slags lungevolum, og jeg skal ikke gå nærmere inn på det, men merk dere de volumene med røde ringer rundt, for det er de viktige volumene. Vi begynner å snakke om et veldig sentralt lungevolum, nemlig det volumet som er igjen i lungene etter et vanlig utpust. Det kalles funksjonell residualkapasitet, FRC. Hva definerer dette volumet? Jo, det er definert av krefter som virker i motsatt retning. For det første vil muskeltonus i diafragma trekke diafragma nedover. Thoraxveggen har en iboende elastisitet som gjør at den vil utvide seg. Så blir disse kreftene holdt i sjakk av iboende elastisitet i lungevevet. Og så kan man spørre seg, hva er det som framkaller denne elastisiteten i lungevevet? Man har hørt uttrykk som elastic recoil og så videre. Man kan få det inntrykket at det finnes syltestrikker i lungene som holder dem åpne. Men det finnes ikke noen strikker i lungene. Det viser seg at elastisiteten i lungene, den framkalles av den lille overflatespenningen som er til stede i alle de 300 millionene alveolene. Det er alle de kreftene som tenderer til at disse skal trekke seg sammen, som forårsaker elastisiteten i lungevevet. Og ved en del sykdommer, sånn som emfysem og kols, så brytes jo alveoleveggen ned, det blir emfysematøse dannelser, lungene blir mer slaskete, og derfor forsvinner også elastisiteten, og FRC blir større. Alveolene, når man står oppreist, er av ulik størrelse ved FRC. I toppen ganske utspilte, i bunn ganske komprimerte. Dette er en effekt av gravitasjon. Men så er spørsmålet, hvordan er det mulig at en og samme lunge er alveoler med forskjellig størrelse? Det skulle egentlig ikke gå an, for alveolene kan jo sammenlignes med gjerne ballonger. Og her har vi tegnet opp to sånne ballonger som har forbindelse mellom seg. Kan gjerne forestille dere vanlige ballonger som blåser opp i bursdagsselskaper. Her i dette tilfellet har den største ballongen radius på, vi sier bare R, og den er halvparten så stor i den minste ballongen. Og så er det da en overflatetensjon som er lik i de to forskjellige ballongene. Og da vet dere jo at det er mye tyngre å blåse opp helt i starten av en ballong enn når ballongen har blitt litt større. Altså, hva er trykket inni disse to ballongene? Jo, det følger av Laplace sin lov, som dere ser der. Altså som er proporsjonal med tensjonen i veggen, og omvendt proporsjonal med radien. Og hva skjer nå når radien i den ene, i den minste, er en halv? Jo, den blir da større enn, trykket blir større i den minste enn i den største. Altså det blir dobbelt så stort trykk i den minste som den største ballongen. Og dermed, hva skjer? Jo, den minste ballongen vil da tømme seg i den største. Det skjer ikke i lungene. Og hvorfor? Jo, fordi vi har surfaktant. Surfaktant spiller en viktig rolle her. Der ser dere surfaktant framstilt som denne gule laget på innsida av den store alveolen. Og så kan dere forestille dere at surfaktantlaget blir tykkere i den minste alveolen, og dermed på en måte virker litt kraftigere. Og det bevirker at tensjonen i veggen er ikke den samme. Den er
kanskje under, i dette tilfellet under halvparten i det minste. Og det har jo, da får vi jo ikke denne trykkdifferansen som er eksempel over. Tvert om, vi får da det resultatet at trykket i den største alveolen tenderer til å være litt større enn i det minste, så det er en svak tendens til at den store heller vil tømme seg i det minste. Slik at takket være surfaktans, så kan små og store alveoler eksistere i en og samme lunge. Og surfaktant bidrar da til å stabilisere lungen. I tillegg til at surfaktant gjør det mulig for oss i hele tatt å puste, trekke pusten. Når vi trekker inn pusten alt vi kan, så opptar jo lungene større volum, og da kan vi tenke oss at vi når et så stort volum at alle alveoler er omtrent like utspilte. Da har vi total lungekapasitet. Hvis vi derimot presser ut av oss så mye luft som mulig, så kommer vi til slutt til et lungevolum kalt residualvolumet. Her ser dere at lungeavsnitt, de alveolene som ligger nederst, de basale lungeavsnittene, de er nå lukket igjen faktisk. De er klemt igjen fordi at alveolene har nådd et visst minste volum. Og surfaktant fjerner mye av overflatespenningen, men ikke all overflatespenningen. Slik at når alveolene når et visst minste volum, så vil de klappe sammen. Og det skjer ved residualvolumet. Et sted mellom residualvolumet og funksjonell residualkapasitet, så begynner denne lukkingen av de lavest liggende luftveiene. Det er et veldig sentralt volum, som det kanskje ikke legges stor nok vekt på i vanlige lærebøker. Det volumet kalles closing capacity. Det er altså det lungevolumet hvor de minste luftveiene begynner å lukke seg. Det er helt uproblematisk så lenge dette volumet er mindre enn det vanlige hvilevolumet FRC. Da skal vi oppsummere. Lungenes hvilevolum FRC er det sentrale lungevolumet. Når alveolene når et minste kritisk volum, lukkes de på grunn av overflatespenningen. Det lungevolumet hvor de nederst liggende luftveiene begynner å lukke seg kalles closing capacity.